Ja, mitt første spørsmål går til statsminister Kåre Willoch. Og det gjelder en uttalelse fra utenriksminister Sven Stray for noen dager siden, der Stray sa følgende, at den eneste forskjell på ham og en utenriksminister fra Arbeiderpartiet vil være synet på Nicaragua. Når Nicaragua er eneste forskjell, hvordan kan Arbeiderpartiets politikk da være en fare for NATO? Den uttalelsen fra Stray som du refererer til gjaldt nok andre spørsmål enn nettopp forholdet til NATO. Han kom inn på om det var andre stridsspørsmål og kunne da svare slik som du gjorde der. Når det gjelder vår bekymring over Arbeiderpartiets brudd på avtaler i NATO og det støtte til sovjetiske krav mot våre egne allierte, så er Stray og jeg selvfølgelig helt på linje. Vi har reist dette, ikke fordi vi har kommet til noen vanskeligheter i valgkampen, langt ifra, men fordi vi mener at sikkerhetspolitikk er så viktig at den må være belyst foran en valgkamp. Og vi håper at de advarsel vi har kommet med skal føre til at vi får større omtanke, større forsiktighet og større samhold i NATO for alle partier i fremtiden. Ja, statsminister Willoch, du sier at du og Stray er enige om dette, men Stray sa i sikkerhetsdebatten 24. mai 1984 i Stortinget at det er en grunnleggende enighet som fortsatt består om disse tingene. Og Benkow, din parlamentariske fører, sa 11. desember 1984, altså for 10 måneder siden i Stortinget, at jeg er ikke i tvil om at Arbeiderpartiet tror på NATO som en sikkerhetsgaranti for Norge. Hva har forandret seg på 10 måneder som gjør at Arbeiderpartiet ikke lenger er til å lite på? Ja, for det første må jeg presisere at det jeg har rettet fingeren mot er en del av Arbeiderpartiets holdninger til samarbeid i NATO som jeg mener svekker verdien av den grunnleggende enighet som man ellers kan tale om. Ellers må jeg bare få minne om da at efter at dette sikkerhetspolitiske forlik var inngått og vi trodde at enighet var gjenopprettet, så fikk vi en serie nye Arbeiderpartiangrep, dels på utenriksministeren, dels på forsvarsministeren, dels på hele regjeringens sikkerhetspolitikk, og krav om at vi skulle ta standpunkter i NATO, som var alldeles umulig, men som støttet sovjetiske holdninger. Og derfor har vi funnet det riktig, det er ikke jeg, det er vi som har funnet det riktig å reise disse spørsmålene, få dem belyst, og håpe å kunne skape enighet om at vi i fremtiden må legge større vekt på samhold i NATO, for at NATO skal få den tyngde som trengs for å forsvare oss og for å presse frem sovjetisk nedrustning.